Takk, president. Tilgang på kvalifisert helsepersonell er en nøkkelfaktor i helsetjenester. Antall legeårsverk i spesialisthelsetjenester i tidsrommet 2009-2014 har økt med 25%. Sykepleierårsverk har i samme tidsrommet økt med 12%, mens det var en nedgang på 24% i årsverk for helsefagarbeidere. 2000 helsefagarbeidsårsverk har altså forsvunnet fra sykehuset i løpet av 5 år. Hva er årsaker til dette, og hva tiltak har regjeringen for å snu denne utviklingen? President, tilgang på tilstrekkelig og kompetent personell er en forutsetning for å tilby pasientene trygge og gode tjenester. Dette er et sentrale tema i stortingsmeldingen om fremtidens primærhelsetjeneste og i Nasjonal helse- og sykehusplan som Stortinget har til behandling nå. Personell og kompetansebehov i sykehusene er i endring og i utvikling. Helseforetakene må ha god balanse og riktig sammensetning av yrkesgrupper for å ivareta mangfold av oppgaver som skal dekke pasientenes behov. Helsefagarbeiderne er en stor og viktig yrkesgruppe i helsetjenesten, særlig i de kommunale helse- og omsorgstjenestene. De har også en viktig plass i sykehusene. Samtidig er det en kjensgjerning at utviklingen i spesialisthelsetjenesten med kortere liggetid og overgang fra døgnbehandling til dagbehandling og poliklinikk har påvirket sykehusenes behov og krav til kompetanse. Det er riktig at sammensetningen av helsepersonell er endret de senere årene, og at andelen helsefagarbeidere og hjelpepleiere er redusert. En årsak til dette kan være at moderne sykehusdrift krever høyere og stadig mer spesialisert kompetanse. En annen årsak kan være manglende kjennskap til helsefagarbeidernes kompetanse og hvordan den kan brukes i et moderne sykehus. Selv om utviklingen har ført til reduksjon i andelen helsefagarbeidere, er det flere sykehus som nå satser på helsefagarbeiderlærlingene, for eksempel i Helse Stavanger og Helse Bergen. Regionale helseforetak har også bidratt til å løfte fram nye områder for helsefagarbeiderne. Det har ført til at fagskoler har lagt nye fagplaner slik at enkelte helsefagarbeidere kan kvalifisere seg til arbeid ved sykehusene. I tillegg kvalifiseres helsefagarbeidere gjennom utdanning og lærlingordningen. President, det er helseforetakets ansvar å analysere og oversikte ved personellbehov ved sykehusene. De skal også legge frem planer om hvordan de skal rekruttere og utvikle kompetanse, slik at ressursene blir brukt på best mulig måte. Regjeringen vil styrke kompetansen i helse- og omsorgstjenesten. Helsefagarbeiderne er en av mange viktige grupper i det samlede tjenestetilbudet, og vi er i gang med å følge opp primærhelsemeldingen og Nasjonal helse- og sykehusplan, og den er behandlet av Stortinget. Å sikre riktig kompetanse på riktig sted er viktig i dette arbeidet. Derfor er det også, blant annet i forbindelse med Nasjonal helse- og sykehusplan, etablert et nasjonalt verktøy for bedre planlegging av kompetansebehovet i helse i sykehusene våre. Toppe til oppfølging. Takk, president. Jeg er usikker på om jeg forstod svaret rett, og om helse- og omsorgsministeren faktisk synes det er en helt naturlig utvikling at så mange årsverk for helse- og fagarbeidere har forsvunnet fra norske sykehus. Det er jo slik at selv om det er økt krav til kompetanse, så er det en del ting ved et opphold på et sykehus som faktisk må gjøres uansett. Og hvis en type helsearbeider forsvinner, så må jo andre overta den jobben. Så jeg vil gjerne ha et svar fra helseministeren om han synes at en nedgang på 25% på 5 år, altså at 2000 årsverk har forsvunnet, er naturlig, og en utvikling han synes er grei, eller om han mener dette er bekymringsfullt. Statsråd Høie. President, jeg prøvde i mitt svar å gi en beskrivelse av forhold som kan ha ført til denne utviklingen uten å ta stilling til om dette var en rett utvikling eller ikke når det gjelder selve omfanget av antall helsefagarbeidere. Men jeg tror også at representanten er enig i at når vi har sykehus i dag med færre senger, færre innliggende pasienter, flere pasienter som får poliklinisk behandling og dagbehandling, så er det av det som følger av det, at det da blir mindre behov for døgnbaserte pleien og omsorgen som er gitt, som det var mye mer av i sykehusene tidligere. Men jeg er helt overbevist om at for helsefagarbeiderne har en viktig funksjon også i sykehusene fremover. Derfor
viser blant annet til Helse Bergen og Helse Stavanger, som virkelig satser på denne faggruppen. Håper du en ny oppfølging? Takk, president. Det jeg lurer på, det er om helse- og omsorgsministeren mener at det som de gjør i Helse Stavanger er noe som også andre helseforetak bør gjøre mer av, og om han vil oppmuntre til det, for å gå ut ifra at helse- og omsorgsdepartementet og regjeringen har en plan for helsefagarbeideren på det store området som heter sykehus, og hvordan utviklingen skal gå der. Fordi at selv om det har vært en omlegging fra døgnbehandling og til poliklinisk, så er jo denne nedgangen så dramatisk at jeg mener at det må jo også sannsynligvis ha ført til en svekkelse av deres kompetanse på den vanlige sykehusavdeling. Så hva tiltak statsråden vil gjøre for å snu utviklingen, det vil jeg be om en oppklaring på. Statsråd Høie. President, jeg kan forsikre representanten om at jeg allerede ofte refererer til det som Helse Stavanger og Helse Bergen gjør i møte med sykehusene. Jeg mener det er klokt, og jeg mener at det også er en viktig del av samfunnsoppdraget å ha lærlinger innenfor dette faget, selv om også som en del av det å bidra til kompetanseutvikling hos de som har den utdanningen som eventuelt senere skal jobbe i kommunen. Så det er en del av samfunnsoppdraget til sykehusene våre. Helse Nord har også i perioden 2013-2016 hatt en eget satsingsprosjekt med mål om å øke andelen helsefagarbeidere med fullførte fagbrev med 40%. Så dette er også noe som andre tar på alvor. Jeg er helt overbevist om at helsefagarbeiderne vil ha en sentral rolle i sykehusene våre også i fremtiden.